Klokka er snart 8. Guro er nok på vei. Det er torsdag, noe som vil si at jeg og Guro skal ha filmedag. Se om vi kan få filma litt grann, i hvert fall. Vi skal filme favorittene, for den skal ut i morgen. Og så skal Guro på dette infomøtet sikkert i dag. Så blir det en sånn pause midt i der, og da kan jeg redigere favorittene som skal ut i morgen. Så vi har en plan, vi får se hvordan det går. Jeg må også samle sammen favorittene mine da, siden vi skal filme den etterpå. Tenkte jeg skulle ta på meg den genseren som jeg skal vise frem. For den skal vi også ha med i en lookbook som kommer i oktober. November kommer lookbooken. Så da kunne jeg jo kanskje filme første antrekket til den videoen i dag også. Jeg vet i hvert fall at den ene tingen jeg skal ha med i favorittvideoen er den her. Så den hadde jeg lagt frem i går for å huske det. Så den ligger der. Og så litt øyekrem. Jeg tror den her nå begynner å bli tom. Men han har det med å overraske meg, for jeg tror han er tom, og så plutselig så virker han ikke tom allikevel. Men nå kan det virke som han i hvert fall begynner å nærme seg slutten her. Der kom det. Sånn ja, det var det jeg hadde lyst til å prøve å unngå, men gjør ikke det likevel, så da tar vi begge øya på en gang. Den øyekremen her fra Makeup Mecca er veldig bra, altså. Jeg gleder meg også til å teste den nye som jeg fikk av Guro. Jeg fikk jo en annen. Det her er Hydra Skin, og den jeg fikk av Guro av Stress Relief. Det skal bli spennende å prøve den nå. Sånn, så må vi finne oss. Klokka er litt over 8, og jeg har kommet til Pia. Jeg skal jo på dette infomøtet på smertepoliklinikken senere i dag, men det er ikke før klokka 2. Så jeg må ikke kjøre herfra før, som ved, ja, si 1:15. Ja. Så vi har litt tid før det, og så kommer jeg da tilbake til Pia sånn rundt 4, tenker jeg. I dag så skal vi få filma favorittene våre, som skal ut i morgen. Så dem skal vi få filma før jeg drar av gårde, for da kan Pia redigere dem mens jeg er borte. Vi skal få gjort ferdig den siste matlagingsvideoen til oktober, for vi mangler bare én. Og vi har et par andre små ting vi skal filme. Blant annet litt antrekk til en høstlookbook som kommer i november. Så, eller er det vinter? Enten høst, kanskje det er vinter. Men ja. Så da skal jeg gå inn til Pia og starte dagen, holdt jeg på å si. Med litt frokost til henne, for jeg er ganske sulten. Petter. Mikkel våkna 5:30 i dag, så det synes jeg var kjempebra. Det var mye bedre enn de tidligere dagene. Så i natt så har han fått seg ordentlig god søvn. Og jeg har fått sovet ganske mye i sammenheng, så da føler jeg meg noenlunde opplagt, føler jeg. Min vakre søster har kommet, men jeg tror vi nå står i en situasjon som er veldig klassisk. Trøtt småbarn som mamma. Ja. Vis oss siden din, Guro. Jeg har levert i barnehagen, men skjorta vrang. Jeg synes det var så, det verste er at jeg skulle oppdage, for jeg måtte kneppe den ene knappen her i sted. Og da er det sånn, jeg bare, jøss, rar, den kneppes jo feil vei.
Så jeg skulle bare sjekke, men dette er nå moten. Og jeg synes det er fordi at de her var brettet innover. Jeg bare, jøss, hvorfor er hun det? Og sånn. Jeg bare, oi. Ja, ja. Sånn kan det gå. Skylde på. Ja, nettopp da du startet vloggen, men i dag føler jeg meg ganske utvilt. Kanskje ikke så utvilt som jeg trodde. Dagens første antrekk er på. Jeg skal ikke ha på meg den genseren her så veldig lenge i dag, fordi at jeg hadde den på meg forrige gang vi filmet, så man kan jo variere litt, men jeg har lyst til å ha den på meg når vi filmer favorittvideoen, fordi den skal være med i favorittene, fordi at jeg absolutt elsker den. Så da fant jeg ut at da kan jeg like så godt ha den på meg nå. Jeg skal også filme den, som jeg sa i sted, til en lookbook til november. Så vi kan jo egentlig gjøre det nå først, Guro. Det kan vi gjøre. Jep. Ok, hvis det på en måte blir et slags mellomshot da, og så nå tar jeg antrekket ditt. Jeg skal bare flytte litt for langt og lyser. Litt flaterende vinkel jeg vil finne meg i vloggen nå, men det er greit. Klar? Ja. Skal jeg ta en close-up av veska? Ja, for jeg tenker hvis jeg holder veska sånn. Jeg begynte å spise før jeg hadde filmet frokosten. Krise! Det ble brødskive med tomat, mayonnaise, salt og pepper i dag også, gitt. Før jeg og Guro skal filme videre, så tenkte jeg at jeg skulle vise deg, for jeg har fått pakke for, ikke for, jeg har fått bestilling fra kaffekapseren. Jeg har bestilt meg og kjøpt meg første kalenderen jeg skal ha i år. Kaffekalender. Åh, bare se sier fra, jeg var på bunnpris i dag. Bam! Julemarsipan. Viktig nyhet. Altså, Nida er killing it med early game her, men jeg liker det. Ja, altså, det morsomme er, for jeg husker aldri fra år til år, for liksom, det er jo slutten av september, kom det så tidlig i fjor. Altså, I don't know. Hvem vet. Men i hvert fall, dette er 24 days of flavor. Kaffe, eller det står her, 24 coffees and hot drinks to experience as you count down to Christmas. Betyr det da at det kanskje ikke bare er kaffe? Det er ikke sikkert det er bare kaffe, det kan enda litt te og så kakao og sånne ting. Noe som ikke gjør meg noen ting. De hadde den her og en annen versjon også som var svart i pakningen. Jeg synes den her virker mest spennende, så jeg kjøpte den. Så har vi kjøpt til Dolce Gusto-maskinen min Milky Way kakao til Guro, siden Guro er ikke liksom den største fanen av kaffe. Den skal hun smake på i en TikTok til desember, for kjenner jo vårs, ikke nok med at vi skal legge ut video hver dag på YouTube, vi skal jo også legge ut video hver dag på TikTok og Instagram, det blir samme videoen da. Så fant jeg også til Gusto, Dolce Gusto-maskinen min, noe som jeg trodde Guro kom til å like, og det er iste med granatepple, som kommer i en sånn poseting. Guro er jo veldig glad i iste. Du kunne hatt de der boba-te-kulene dine oppi her, vet du. Så jeg tok med den til Guro, og så, fordi nå går vi mot høsten, så hadde de også en sånn pose med Dolce Vita, heter det her, Pumpkin Spice Latte. Og det måtte vi jo smake på. Har du noen smakt noe Pumpkin Spice? Nei, jeg tror ikke det, men jeg skal ikke si det 100% sikkert. Men jeg tror ikke det. Jeg har i hvert fall ikke smakt noe sånn fra Starbucks og sånne ting. Jeg så også det at Espresso House hadde også fått inn litt sånn pumpkin smak på ting. Okay. Så jeg må få, når vi er i Oslo i begynnelsen av oktober, så må vi få smak på noen greier. Okay. Men vi kan jo også nå lage det hjemme. Så det var det. Da skal vi se. Guro skal, eller du kan vel egentlig filme den her allerede i dag. Ja, det er det jeg skulle smake på den etterpå. Ja, så da, ja. Da må vi rydde bort den her, og så skal vi få begynt å filme det vi skal filme. Hva skal jeg ta imot? Ok, chilipulver, eller cayennepepper,
chilipulver, har du det? Jeg tror det står litt sammen med. Chili? Mm-hmm. Oi, jeg hadde ikke mye chili. Har du chiliflak da? Nei. Men det er ikke så nøye, vi trenger ikke bedre. Hvitløkspulver? Det er den store. Ja, hvitløkspulver. Røkt paprika, det står jeg bak i her. Ble du overrasket over at du hadde det? Nei, det vet jeg hadde det. Pepper. Salt. Ja, jeg setter den der. Ja. Og så kommer det som jeg er mer usikker på om du har. Og det er... Hvis du sier det høyt, så kanskje jeg kan... Spisskummin. Det tror jeg jeg skal ha, for det står der. Ja, for det har vi kjøpt til noe. Og så koriander. Vet du om du har det? Koriander kan jeg enda være med, fordi at jeg liker det ikke. Da har vi kjøpt det til en video eventuelt, som kan hende det står i... Nei, det så veldig dårlig ut. Jo, men det kan hende, det finnes ikke sånn, du kjøper ikke det glass. Nei, men tror du du hadde kjøpt sånn, så stort glass da? Nei, men igjen, hvis vi trengte det til en video, så... Altså, det er ikke så farlig, altså. Det er ikke sikkert å ha det. Nei. Det er tid for oppskrift nummer 2 i slow-cookeren, og denne gangen så skal jeg lage pulled pork med tacosmak. Vi har hatt noe alla det her i et par videoer før, men da har vi brukt kylling. Guro fikk filmet det hun skulle til den crockpot-videoen, men vi har ikke satt på crockpotten da, for som dere ser så sitter vi nå i bilen. Jeg innså mens Guro filmet, for at Guro brukte opp et par av krydderne mine nå. Pluss at, hører du meg liksom? Ja. Pluss at det var et par andre ting som vi trengte på ham, så vi fant ut at, vet du hva, da tar vi en tur dit nå. Og så får jeg kjøpt det krydderne jeg trenger. Kanskje jeg har noen grønnsaker og sånt som jeg kan ha til middag i helgen. Og så setter vi på crockpotten når vi da kommer hjem igjen. Og da skal vi også filme favorittene. Jeg føler at vi har vært skikkelig produktive i dag, Guro, for at klokka er jo, hvor mye er klokka? 5:10! Ja. Herregud. Det føles som at vi har levd et helt liv. Ok. Backwards, yeah. Immature lover who don't use big words, yeah. I don't need convincing at all because I know what I want. Baby, can you... Vi endte opp en tur på Gigabox også, fordi jeg måtte ha mer knust hvitløk, som er like stort som huet mitt. Det er 1 kilo da. Det er 1 kilo, det koster, hva sa vi, 68 kroner? Ja. Noe som er, dem vi kjøper på Rema er jo mye mindre og koster 25 eller noe sånt nå. Ja, altså den jeg pleier å kjøpe, som jeg pleier å kjøpe på Fresh, det er jo, jeg tror det er 900 gram, og den koster jo 70 og noe. Ja, ikke sant? Så det her var en veldig billig haug med hvitløk, for å si det sånn. Jeg kjøpte meg også mer sweet chili sauce, for den tømte jeg og Guro her om uka, og jeg fikk løkpulver. Guro kjøpte seg også et par ting. Hun kjøpte seg rispapir til å lage sånn vårruller og stasj. Hun kjøpte seg en iste, og så kjøpte hun seg mer av disse nudlene som hun er så glad i, som hun og Petter spiser. Hun kjøpte 2 pakker, så hun skulle ha partall. Det er fra 5 i hver pakke. De her har vel faktisk jeg ikke smakt. Det tror jeg ikke. Nei, jeg tror ikke det. Men de er gode. Ja, men jeg klarer jo ikke å spise sterke nudler hvis ikke jeg har sånn krema saus på. Fordi at jeg dør. Ja, de har nok blitt litt for sterke. Ja, jeg tror det. De er liksom... De er ikke like sterke som de som vi bruker til krema nudler og sånn hvis du tar på sausen. Men jeg tar jo aldri på all sausen der heller, vet du. Så det er liksom... De er kanskje litt... mildere enn hvis du har på all sausen på de... Ja, jeg tror det hadde blitt for sterkt. Vi får se om jeg kanskje taste-tester den en eller annen gang. Da sender vi Guro av gårde til infomøte. Ja. Så skal jeg redigere video, og så ses vi når du kommer tilbake. Ja, jeg regner med at jeg er her rundt 4 igjen da. For jeg er ferdig der 3, og så vet jeg om vi får dratt med en gang. Nei, men nå skal...
Nå skal du konsentrere deg om det her, for det her er for deg. Så hvis du snakker med noen etterpå, så snakker du med noen etterpå. Så ses vi når vi ses. Jeg kan sende meldingen jeg drar ut derfra. Ja, eventuelt. Det kan du gjøre. Men så er det midt i rushen nå, så kan det være at det er en del trafikk. Ja. Yes. Ha det. Klokka har blitt 3, og jeg skal nå lagre videoen som skal ut i morgen. Skal vi se, nå må jeg tenke. Favorittene våre i september. Skrive og prate på en gang er ikke så lett når man ikke skal skrive det man prater. Guro er nok ferdig på dette møtet sitt om noen minutter, cirka, hvis ikke det blir veldig forsinkelser. Så jeg rakk å bli ferdig mens Guro var borte. Så nå tenkte jeg bare at jeg skal laste den opp med en gang, for det er litt ting som skal skrives i infoboksen og sånn. Og så vet jeg ikke helt hva annet jeg skal gjøre frem til Guro kommer. Men hun er nok her om en times tid, så det er jo ikke sånn kjempelenge. Så yes, da fikk jeg i hvert fall gjort det. Det var liksom det viktigste, var at jeg fikk redigert den videoen siden den skal ut i morgen. Og da har jeg liste her over hva som skal skrives og linkes til under videoen også. Jeg pleier å ta notater av det mens jeg redigerer, for ellers husker jeg det aldri. Jeg er tilbake hos Pia og har egentlig vært her en stund. Klokka er plutselig 7:10. Jeg var her klokka 4, ish. Men vi har spist middag, og så har jeg egentlig bare sittet på TikTok. Jeg ble helt sugt inn i TikTokens verden. Men ja, infomøtet i dag gikk veldig bra. Jeg føler at jeg fikk en ganske sånn god oversikt over hva dette kurset skal på en måte være og handle om og sånn. Det er jo 9 ganger, som sagt, og det har forskjellige temaer som jeg skrev opp, for jeg hadde lyst til å huske på dem. Så liksom første gangen heter «Hvis kroppen min kunne prate». 2. «Hvem er jeg? Fokus på ressurser og muligheter». 3. «Verdier. Hva er viktig for meg?». 4. «Hva trenger jeg om å sette grenser?». 5. Sterke og svake sider. 6. Glede. 7. Dårlig samvittighet. 8. Sinne. 9. Ressurser, muligheter og valg. Så det var temaet som jeg synes på en måte, som jeg kjente meg veldig igjen i, at kan være viktige ting å prate om og sånn, og få litt hjelp med. Så det blir veldig spennende. På slutten av dette infomøtet så skulle vi si ifra om vi var interessert i å gå på kurs eller ikke. Det er derfor de har sånne infomøter. Det er fordi at denne måten å jobbe på er kanskje ikke noe for alle. Og fordi det er veldig mange som har lyst til å være med på dette kurset, så er det liksom, har de ikke lyst til å ha mange mennesker som begynner på det, men som hopper av etter 1, 2, 4 ganger, fordi at de finner ut at ok, det her er ikke noe for meg. Så derfor så har de da dette møtet, hvor de informerer om hvordan møtet, eller hvordan kurset foregår. De har med en brukerrepresentant som forteller om sin erfaring med det. Og så kunne man da si fra enten rett etterpå kurset om man ville være med, eller så kan man sende mail i løpet av en uke. Jeg sa jo fra at jeg hadde lyst til å være med en gang. Det som er at det er ikke sikkert jeg får nå for plass på det som begynner nå i oktober, for de har bare 6 kursdeltagere av gangen. Og det går bare liksom en runde med kurs hver gang, sånn at nå er det 6 stykker som får være med, og så begynner de da nytt kurs i slutten av januar, og så får 6 stykker være med da. Får du ikke plass nå, så har du på en måte første rett på plass i januar da. Men jeg håper at jeg får nå, selvfølgelig. Hvis det var mer enn 6 stykker som meldte seg til det kurset som starter nå, så kommer det an på når de fikk henvisninga. Jeg husker ikke helt når legen min sendte henvisning, men jeg mener å huske kanskje at det var enten i april-mai, kanskje. Jeg husker ikke helt. Men jeg krysser fingrene for at jeg får lov til å være med nå. Og så får vi se hva som skjer, rett og slett. Ja. Men det var veldig nyttig for meg å være på det informøtet og få litt mer klarhet i hvordan ting kommer til å foregå og sånn. Og så blir det jo da spennende å se når jeg får dette kurset da. Så
vi får bare vente og se. Jeg regner med at vi får, hvis vi får plass på det kurset her, så regner jeg med at vi hører fra om en 2 ukers tid eller noe sånt, tenker jeg. Det ble fryktelig lys da, men vi måtte ha noe lys, så vi tatt det ene studiolyset rett mot oss, og da blir det litt chapao. Jeg ble lysere enn deg, jeg vet ikke hvorfor, men ok. Men før vi avslutter, så har vi en bursdag. Ja. Kristin, eller Kristin, det spørs også noe å si navnet sitt, har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. Woop woop! Og så sier vi tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og at dere får en fin dag i morgen. Og så snakkes vi.